Ja, god morgen alle sammen. Velkommen til Litteraturhuset. Det fortsatt lov å tygge, selv om jeg avbryter liksom snakkingen. Hjertelig velkommen. Vi skal presentere en rapport i dag, og det flere som inviterer her. Dere ser alle sammen der oppe. Dette en joint venture, som det heter på nynorsk. Men selve rapporten er det intellektuelle produktet av en person, Jan Bråten. Han har lagt en rapport om teknologi, om innovasjon, om muligheter. Og han har brukt sammenstilt begreper som kanskje noen synes er litt sånn ild og vann, sånn som vekst og bærekraft i samme setning. Vi skal ha han å presentere rapporten. Det det første som skjer. Det den lengste bolken. Og så skal det være noen kommentarer på rapporten, og så etter det igjen skal det være en debatt. Det derfor disse stolene står her. Og så håper jeg at når vi kommer til den debatten, så skal vi ha debatt, men også at dere kan prøve å være med. Det det minste vi kan tilby, siden vi har fått dere opp i Otta, tenker jeg. At dere kan få lov til å gi dere spesielt med, og har dere kommentarer, så kan dere gjøre det. Nå det sånn at det ingen mikrofon som går rundt, men kameramannen har et kamera. Var det varmesøkende mikrofon, tror du? Nei. Det var i hvert fall en mikrofon i salen som gjør at når dere spør, hvis dere bare bruker hele overkroppen og lar resonansbunnen skikkelig klinge, så vil altså dette komme med på teipen. Så jeg prøver å få dere med, og så må dere vifte. Og siden jeg skal se to retninger samtidig og ikke er utpreget sjeløyet, så må dere ikke gi opp selv om jeg ikke ser dere med en gang. Denne sesjonen her, og så skal jeg først da gi ordet til Jan Bråten. Vær så god, Jan. Tusen takk. God morgen, alle sammen. Jeg skal, som Christian allerede har sagt, presentere essensen, de viktigste budskapene i rapporten min. Det står mye mer der enn jeg kan si på en halvtime, så jeg oppfordrer selvsagt alle til å lese. Når man har skrevet så mye, så vil man jo gjerne at folk skal lese ned i de dypste fotnotene også. Jeg starter med et overblikk. Vi lever i en veldig spennende tid. Vi rikere enn noen gang, ikke bare i Norge, men i verden. Vi reiser, vi handler, vi globaliserer. Ikke bare vareproduksjon, men også hvordan vi agerer i forhold til andre mennesker. Vi endrer vår produksjon, måten næringsliv fungerer på. Vi digitaliserer og robotiserer. Markeder endres. Og digitaliseringen endrer også våre liv. Hvordan vi kommuniserer og hva vi gjør. Og samtidig så har de store endringene vi med på ganske skremmende virkninger på denne planeten, og vi får advarsler om biologisk mangfold som trues, og vi hører om et klima som i raskere endring enn kanskje noen trodde. Så vi står også overfor store utfordringer. Noen ville si at vi har aldri hatt så store muligheter, men vi har til å skape gode liv, men vi har heller aldri hatt såpass store langsiktige utfordringer i forhold til klima og miljø. Jeg snakker i rapporten om to megatrender. Den ene at vi får en raskere og raskere utvikling i vitenskap og teknologi. Det startet ikke for 20 år siden. Det har gått farten begynte å øke for lenge siden, men den akselererer. Den andre megatrenden som litt nyere, det at bærekraft blir en megatrend. Og med det mener jeg ikke at alt blir bærekraftig, men at vi får et mye sterkere press for å ta hensyn til natur og miljø på ulike måter, både klima og på andre dimensjoner. Jeg har skrevet denne rapporten fordi jeg leste alt for mange 2050-studier som ikke drøftet eller problematiserte hvordan verden endrer seg. Det var mye framskrivninger av dagens teknologi med litt billigere vind og litt billigere sol, men ellers ikke noe særlig som skulle skje. Og etter å ha stusset en del på dette og sett for mange som tar dagens situasjon for gitt, så har jeg tenkt, det kanskje noe menneskelig at når vi litt usikre, så tar vi
starter vi med å anta at ting blir som nå. Så for å rette på det har jeg jobbet med denne rapporten, men den beskriver bare det jeg ser på som trender og tunge drivkrefter i verdens utvikling. Det neste steget som også interessant og viktig, det å spørre hva i all verden betyr dette for strategi på ulike områder. Hva betyr det for de som skal bygge infrastruktur, at ting endrer seg mye raskere? Hva implikasjonene i klimapolitikk? Hva betyr det for måten vi jobber med forskning på, hvordan vi organiserer oss, hvor raskt ting går? For alle disse ting, nesten veldig mye av det vi gjør, om det utdanning eller forskning eller investeringer, så det med sikte på fremtiden. Og hvis fremtiden endrer seg, så det den endrede fremtiden vi skal være relevant for, ikke den vi ser, ikke dagens situasjon. Men altså, mitt presentasjon dreier seg om disse to megatrendene, og jeg skal starte med et konkret eksempel på hvordan disse to trendene påvirker ting i dag, og har gjort det i noen år, nemlig energirevolusjonen, eller det grønne skiftet, som noen kaller det. Her har begge disse to tunge trendene spilt inn og skapt store endringer, og vil skape enda større endringer i årene som kommer. Dette et felt hvor teknologioptimistene tok feil. De var nemlig alt for pessimistiske. Utviklingen har overgått forventningene til nesten alle. La oss se litt på noen kostnadstall, hva som har skjedd for viktige energiteknologier. Solcellepaneler fra 1970 til nå, så har de blitt mer enn 99% billigere. Vi nærmer oss 99,5%. Vindkraft på land, det lange bildet der, 96% billigere fra 1980. Og ser vi bare hva som har skjedd fra 2008 til 2015, så det 64% kostnadsfall på store solcelleparker. Litt mindre på takmontert. Vindparker, eller vindkraft, 40 på land, 41% kostnadsreduksjon bare på de årene. I Norge vi opptatt av elbiler. Her har det skjedd en enda raskere utvikling enn på disse fornybarteknologiene. 73% kostnadsfall på disse 7 årene fra 2008 til 2015. Og det fortsetter. Og nå vil dere kanskje si at dette litt optimistiske tall fra en eller annen entusiastisk organisasjon. Da kan jeg fortelle deg at data hentet fra det amerikanske energidepartementet, som burde være forholdsvis nøkteren på dette området. Med unntak av et sted, disse hentet fra Toyota. For der hvor man ikke kan batteri, eller et alternativ til batteri, jo å bruke hydrogen og brenselceller. Hva har skjedd der? Ifølge Toyota, brenselceller for hydrogen har blitt 95% billigere på disse årene, fra 2008 til 2015. Og Toyotas mål å få det ned i en tredjedel eller en fjerdedel av dette. Så man skal mye lenger ned i kostnader. Så det vi ser radikale kostnadsforbedringer. Hvorfor har dette skjedd? Eller hvordan tror man at man kan komme videre? Vel, hva det som gjør disse brenselcellene dyre? I dag det at de produseres i liten skala. Det gjøres manuelt. Når denne produksjonen kommer i stor skala og robotiseres, så vil det gi alene en dramatisk kostnadsreduksjon. I tillegg så jobber man med å utvikle bedre materialer, bruke mindre platina, som også kan få kostnadene mye ned. Så dette en illustrasjon på noe som skjer, og som har foreløpig begrensede markedsvirkninger. Det har den virkningen at allerede så vinner sol og vind konkurranser på kommersielt grunnlag, men det vil få mye større virkninger i årene fremover. Også LED-lys, som viktig for energieffektivisering, har blitt dramatisk mye billigere etter at man satset på det, og på grunn av teknologiutvikling. Så dette det på en måte det hva som har skjedd, og en litt motivasjon for hvorfor vi trenger å forstå dette. Det kan komme nye, overraskende utviklinger, men la oss nå se på det store bildet og de lange linjene. Og ser vi på historien, så det en hakket og ikke en rettlinjet og harmonisk bevegelse, men det likevel mulig å se en tendens til en stadig raskere og raskere vekst. Hvis man ser på tall langsiktig utvikling i jordens befolkning, i produksjon, i kunnskapsformidling og så videre, eller informasjonsflyt, så ser man kurver som dette med
accelererende vekst. Jeg skal gå gjennom noen veldig kort. Fra 1850 til 1950 så doblet jordens befolkning seg. Men nå, fra 1950 til I dag, altså på 67 år, så har det skjedd en tredobling av jordens befolkning. Men her det riktig nok sånn at man regner med en viss utflating. Så vi passerer sannsynligvis 9 milliarder I 2040, og ender trolig et sted mellom 10 og 14 ved slutten av århundre, avhengig av hvordan fødselsrater og andre ting utvikler seg. En annen viktig ting som har skjedd, og som en frukt av bedre helsetjenester og ernæring, det forventet levealder som har økt med 25 år fra 1950. Produksjonen har økt mye mer enn befolkningen, sånn at vi I gjennomsnitt cirka 3 ganger så rike som vi var I 1950 I denne, på jorden, litt mer enn det. Tidobling fra 1950. Og med bare 2,8% økonomisk vekst per år I gjennomsnitt ut dette århundret, så vil vi få en ny tidobling. Og det gir altså at på 150 år, hvis vi tenker litt I historisk perspektiv, på 150 år så kan menneskeheten få en 100-dobling av sin produksjon av varer og tjenester. Uten forbedringer I hvordan ting produseres, så vil vi da også få en 100-dobling av det økologiske fotavtrykket. Så når vi nå muligens tidobler ut dette århundret, så det altså uten veldige forbedringer I hvordan vi gjør ting, så vil miljøproblemer og andre, altså klimaproblemene forsterkes betydelig. Så det understreker behovet for å gjøre mye og raskt. Det skjer også en kunnskapsrevolusjon. Analfabetismen har falt fra 37% I 1970 til bare 15% I 2015. Og flyten av informasjon, det det som øker aller mest. Hvis vi måler digital utveksling, så det så enormt at jeg orker ikke å gjengi tallene for det. Det liksom en dobling hvert annet år eller I den skalaen. Men ser vi bare på vitenskapelige publikasjoner, så det sånn at det har cirka doblet seg hvert 9 år. Det betyr altså at nå publiseres det omtrent dobbelt så mange vitenskapelige publikasjoner som I 2008, og det 160 ganger så mange som I 1950. Så det ikke sikkert at den vitenskapelige fremgangen 160 ganger så raskt. Det kan være flere grunner til at det skjer, men det en veldig økning I den globale forskningsinnsatsen. Og noen har anslått at 90% av alle forskere som noen gang har levd, lever nå. Og det også en indikator. En annen måte å se dette på at langt tilbake så var det noen få land I Europa som drev med forskning. Og så kom USA med, og så kom Japan med, og så kom flere og flere land med. Og I dag Kina større enn EU-landene samlet, både I antall forskere og I vitenskapelige publikasjoner. Og de har en enorm utdanningsprogram, og litt inn på 20-tallet vil de kanskje gå forbi USA I å være den største forskningsnasjonen. Så essensen I dette, mye flere som bidrar til å komme med nye løsninger. Sør-Korea kåret til verdens mest innovative land, område, og sånn at vi har nye partnere som spiller inn og gjør at tempoet går opp I kunnskapsutviklingen. Informasjonsteknologien, det begynte jo, kan man kanskje si, med språk. Grovt regnet 70 000 år, det litt omtrentlig tall. Så ifølge Harari, historikeren, så var det da det var... Han har tallfestet det til da, hvor avansert talespråk kom. Man kan godt plusse og minus, plusse på noen 10 000 år der, men poenget at det lenge siden. Og språket har vært kjempeviktig, for det jo selv et verktøy til både å formidle informasjon, og det et verktøy til å overføre informasjon mellom generasjoner, akkumulere kunnskap. Skriftspråket som kom for cirka 5000 år siden, bare for noen få mennesker, har bidratt til det samme, men det var vanskelig så lenge man ikke hadde trykkekunsten. Den kom I Europa for 560 år siden, og det gjorde det mye lettere å spre kunnskap. Den første digitale informasjonen mellom land var telegrafi mellom England og Frankrike
167 år, det var første gang informasjon kunne flyte momentant mellom land. Dataalderen startet for ca. 75 år siden. Internett ble tilgjengelig for allmennheten for 25 år siden omtrent, og den første iPhone lansert av Steve Jobs for 10 år siden. Og allerede nå er det 2,1 milliarder brukere av smarttelefoner, og det er flere millioner apper. Så en ting som skjer er ikke bare at teknologiene kommer raskere, hyppere, nye teknologier, men de spres også mye raskere og når store volymer. Og vi kommer i situasjoner som illustrert med denne, hvor vi ser også hvordan de endrer måten vi lever og går på i trafikken på. Så til dette med, hva er hoveddriverne for denne raskere veksten? Hva er det som er forklaringen? Det er tre selvforsterkende mekanismer som kan forklare at vi får stadig raskere teknologiutvikling og vekst. Det første er at innovasjon gir vekst, det er allment akseptert, men i tillegg så fører vekst til mer innovasjon. Og jeg bruker innovasjon litt bredt her, det handler både om forskning, vitenskap i bred forstand, og mindre forbedringer av ulike løsninger. Men altså poenget, innovasjon i ulike former gir vekst. Det som er da essensen i mitt budskap, det er at vekst gir også mer fart i innovasjonsprosessen. Og hvorfor er det sånn? Det ene momentet er at vi får mer ressurser. Vi får mer ressurser til å drive forskning når land blir mer velstående. Og man får mer ressurser til å utdanne befolkningen. Det er litt den utdannings- og kunnskapseksplosjonen jeg snakket om i stad. Det er også en effekt som er at vi blir mer motivert, fordi når en bedrift, eller et land, eller en person ser at når jeg bruker tid og ressurser på å innovere og forbedre, så gir det en stor avkastning. Det motiverer til å avsette mer ressurser til innovasjon. Og så er det en tredje effekt som er at i en større verdensøkonomi så tjener du raskere inn en innovasjon, fordi det er mye flere som kan kjøpe det. Utvikler du et nytt legemiddel, i et større marked så er det flere som betaler for det, og du kan raskere tjene din. På den andre siden er det også flere andre som konkurrerer med deg, så det gjelder å komme fort. Men det bidrar også til at tempoet går opp. Og så er det noe som kalles learning by doing, altså at det oppstår ideer til forbedringer når man jobber med noe. Og jo større verdensøkonomien er, jo flere som jobber i en sektor, jo mer vil også det bidra til at det kommer nye løsninger på bordet. Det andre momentet som er selvforsterkende er at noen former for innovasjon fremmer ytterligere innovasjon. Ikke all innovasjon, men noen former. Og da skal vi ta et lite historisk tilbakeblikk. Rundt 1200-tallet så ble man i stand til å lage briller. Og briller økte den intellektuelle arbeidskapasiteten. Mange som sitter her er antagelig avhengig av briller i noen sammenhenger for å kunne lese eller skrive eller linser. Og vi kan bare forestille oss hvor mye produktiviteten vår ville gått ned hvis vi ikke hadde det. Så det som skjedde her var altså at man fikk en viss økning blant den utdannede eliten, og noen mener at det var en av faktorene bak renessansen. Men i alle fall, linsen førte også til at man utviklet mikroskop og teleskop, og det åpnet nye områder for forskning. Mikroskopet, bare for å ta det, gjorde det mulig å forstå ting på cellenivå, små ting man ikke hadde visst fantes, inkludert bakterier, og det var igjen bakgrunnen for utviklingen av antibiotika, som gjorde at vi fikk en veldig nedgang i dødelighet og en mye bedre helsetilstand. Så det forskningsområdet åpnet mikroskopet, og selvsagt stadig forbedringer av mikroskopet. Og så kom trykkekunsten, som jeg refererte i stad med Gutenberg, som gjorde at spredning av kunnskap ble mye billigere. Så vi fikk mer muligheter til å forske på nye områder, og vi fikk bedre evne til å spre kunnskapen. Dette skjedde gjennom middelalderen i Europa, og sammen med seilbåter som reiste rundt i verden og hentet nye inntrykk, ekspedisjoner, så gjorde dette at man fikk en veldig kunnskapsvekst, som igjen kan ses på som bakgrunn for den industrielle revolusjonen og for
en ändring I tänkning. Jag har brukt detta bildet, detta historiska tillbakablicket fördi det är en illustration på det IKT också gör. IKT ändrar nästan allt. Denna lilla saken är nu en väldigt kraftig datamaskin I sig själv och den har via ett stadigt raskare nät tillgång till superdatamaskiner som kan göra avancerade beräkningar för oss när vi tränger det, för exempel översätta språk och då också I principet tillgång till all världens kunskap. Så denna situation att vi går med detta I lomma är ny och det öppnar helt nya perspektiv för hur kunskap kan spridas. Och bara så det är sagt, idag så är en datamaskin röflig 1 miljard gånger mer effektiv än den var I 1950. Och det har varit en stadig förbättring och tillsvarande billigare, mindre energiförbruk och så vidare. Så detta ändrar livet våra och här är ett exempel med en av de mer fancy nyare robotarna som blir mer flexibel och kan göra mer än bara enkla rutinjobb. Så IKT bidrar till mer effektiv produktion. Det är gott känt I samhället. Vi får också nya och bättre produkter. Nya bilar är det de är för de har IKT inbyggt I sig. Och vi får nya förretningskoncepter och ändrad organisering blir möjlig. Delningsekonomi för exempel. Alla dessa tingena är viktiga och de ändrar samhället. Men det är också någon andra ting som har väldigt stark ändringskraft på längre sikt. En av dem är detta med enklare spredning och inhämtning av kunskap, alltså parallellen till boktryckekunsten. Bara att I vår tid så sker detta mycket kraftigare. Du kan sitta I Afrika och följa föreläsningar på Harvard och det är till och med gratis. Det är en ny situation där kunskap kan spredas på mycket till nästan noll I kostnad. Vi får också en ökt global utväxling av idéer och kultur. En hardrockgruppe I Iran kan utväxla idéer med en hardrockgruppe I Norge eller I Japan. Man kan ha subkulturer på tvärs av land och vi får impulser på många rare måter mellan land. En pussig historia som riktigt nog gäller TV men som var kom på 80 eller 90-talet som jag läste I en notis. Det var en nomadegruppe, en stamme som hade utsatt sin årliga vandring för att få med sig sista eller säsongavslutningen på en amerikansk såpopera. Och det illustrerar liksom det nya som möter det gamla och kulturer som mötes och utväxlar information och nya och som vill ändra oss även om inte vi tänker på det här och nu så ändrar det hur vi samspelar. Men det som kanske har allra störst betydning är på lång sikt det är att vi får mer effektiv forskning och en raskare teknologiutveckling. Så disse tre som jag har markerat här, de har väldigt stor långsiktig ändringskraft, även om det inte är så lätt att se den direkta effekten av dem. Och lite om detta med hur IKT stimulerar forskning och innovation. Parallellt med böckerna så får vi alltså lättare sökning och spridning också inför det akademiska miljön, forskningsmiljöerna. Ni har kanske läst om Watson som kan hjälpa medicinare till att finna all relevant forskning. Det är omöjligt för en forskare att läsa allt som publiceras. Nu är det möjligt att få finna det som är relevant och därmed få veta mycket mer vad som man kan bruka. Forskning effektiviseras nästan. Jag tror det är vanskligt att finna områden där man inte hämtar några vinster från det att vi kan regna mer, vi kan beräkna ting raskare. Och vi får hjälp enten vi sitter och skriver alltså på de helt enkla metoderna som hur Excel och Word har hjälpt oss så till mycket mer avancerade ting som gör att vi kan göra tingene mycket mer effektivt än för. Och så blir det som på samma måte som med mikroskopet och teleskopet så öppnar det för forskning på nya områden. Och det sker inte bara med IKT, men det sker också med att det utvecklas en mängd nya målinstrumenter. Som ger oss nya data. Så dessa tingene hänger samman, men det kommer en massa information. Och det gör att vi kan forska på nya ting. Och detta rör sig inte bara om naturvetenskapliga fag, men lika mycket humaniora. Bara för att ta ett exempel här, arkeologi.
kan effektiviseres noe vanvittig, fordi du kan bruke satellitter til å lete etter de interessante områdene, og du kan bruke georadar til å se hvor det fornuftig å grave etter gamle ting. Sånn at man kan, ny teknologi på, du kan, man kunne valgt eksempler fra psykologi, studier av spedbarn og så videre. Alle disse områdene får du mer effektiv forskning, men som jeg kommer tilbake til, også på harde fag, som for eksempel materialforskning. Og så det en populær myte at datamaskiner ikke kan være kreative. Det feil. Når en datamaskin kan simulere et system, for eksempel en vindturbin, så kan man også utvide programmet og la den få lov å eksperimentere med varianter. Og så kan den leke seg og se hva fungerer best og spille videre på det og komme opp med ideer til bedre design, bedre løsninger enn det vi visste fra før. Og noe som tar dette enda lenger, det det som mange snakker om i dag, kunstig intelligens. Demis Hassabis leder DeepMind Technologies, som eid av Google og som et av de ledende firmaene innenfor kunstig intelligens. De har disse to visjonene. En totrinnsvisjon. Først, solve intelligence, use it to solve everything else. Så på en måte kan man si at menneskeheten nå i ferd med å utvikle oppfinnermaskinen. De av oss som husker Donald Duck og Petter Smart, han hadde tendenser til å lage en sånn oppfinnermaskin og gjøre seg selv overflødig, men det det vi i ferd med nå. Sånn at vi kan se, hvis vi tar de to momentene jeg har tatt så langt, så det altså det første, vi får mye flere forskere. Det andre, de får verktøy som mye bedre. Så sammenlignet med en mann som skal grave med en spade, erstatt det med 10 mann som har gravemaskiner og bulldosere. Det er drivkraften i dette. Så til det siste, og som også man kan observere, at samfunn som vender seg til endring blir mer villig til omstilling. En gang så sto verden nesten stille. Hver generasjon levde nesten som den forrige, og man var skeptisk til forandring. Så måtte man lære seg forandring, og man så også at selv om ikke alt var bra, og selv om det var motstand, så så man at dette hadde noe for seg. Og det betyr, langt på vei så har omstilling blitt et ideal, og det også gjør at tingene skjer raskere enn før, i en større verdensøkonomi. Hvis vi da summerer opp disse drivkreftene, så får vi et bilde hvordan de spiller sammen. Altså for det første, mye mer forskning, en stor økning i innsatsen. For det andre, mye bedre verktøy, altså flere gravere og flere gravemaskiner i stedet for spar. Det bildet. Og så får vi mindre motstand mot omstilling. Og så skjer det noe interessant som jeg så vidt har nevnt. La meg snakke først bitte grann om materialteknologi. Til nå så har dere vet jo at det noe som heter steinalderen og bronsealderen og så videre. Tidsperioder har vært definert ut fra materialer, fordi de setter grenser og gir muligheter til hva vi kan lage. Og materialer har vært utviklet ved å prøve seg fram nesten i blinde. Nå det sånn at kunnskapen i fysikk og kjemi blitt så god at sammen med veldig kraftige datamaskiner så kan man simulere nye materialer uten å lage dem. Så man kartlegger materialenes genom. Og det betyr at materialteknologien vil gå mye raskere fremover. Og hva betyr det? Jo, det betyr at for eksempel elbilbatterier eller lettere materialer på ulike områder kan utvikles enda raskere. Den forskningen vil gå fortere. Det samme med bioteknologi, hvor genteknologien jo var et gjennombrudd, og nye altså big data brukt på dette området, sammen med CRISPR-teknologi som gjør det mulig å eksperimentere, gjør at man også der får mye mer kunnskap og kan komme mye raskere til resultater. Alt dette drar i retning av raskere utvikling av vitenskap og teknologi. Så dette en sterk spådom om at det kommer til å gå veldig mye fortere enn det har gjort til nå. Og så virker dette tilbake som en selvforsterkende effekt, for det som jeg sa, bedre vitenskap, det stimulerer og innovasjon stimulerer til igjen til økt innsats, og det utvikles bedre materialer. Så utviklingen blir raskere og raskere, og som jeg var inne på, innovasjon fremmer økonomisk vekst. Men det en hake ved det, og det at veksten presser ressurser, klima og miljø. Så
den möter en utmaning vid att mycket av det vi gör skapar problemer på en rekke områden och jag har ju också brukt denna bien som exempel eller illustration på det. Vi står överför en allvarlig global uppvärmning. Vi har ett raskt tap av biologisk mångfald. Sedan 1950 är omtrent halvparten av tropisk regnskog borta. Arter dör ut i ett tempo som är anslått till att ligga ett sted mellan 100 gånger ett normalt tempo, alltså för industriell tid, 100 gånger och 10 000 gånger. Så uspennet är stort i usikkerhet, det är vanskelig att värdera, men det är också enighet om att det sker en väldigt rask tap av artsmangfold på jorden. Noen snakker om den sjette utryllelsesfasen, hvor den femte var den gangen dinosaurene forsvant. Naturresurser presses. I noen områder er for eksempel vannforsyning nå eller i fremtiden en utfordring. Og det kan bli større med videre befolkningsvekst og global oppvarming. Og disse faktorene spiller veldig ofte sammen. Det er også, særlig i verdens storbyer, økende helseproblemer knyttet til forurensningsproblemer. Og vi har også fått bedre kunnskap om det, sånn at Harvard skrev for ikke så lenge siden at bare helseproblemene i USA fra kullkraft er antagelig nok grunn til å nedlegge kullkraft i USA. Så det er vi står over for noen store miljøutfordringer, samtidig som altså produksjonen kan gå opp. Og det skaper et clash mellom to. Altså, hva er mulighetene til å øke produksjon, og hva er konsekvensene? Og hvis vi skal unngå alvorlige konsekvenser, så betyr det at utslipp per produsert enhet må ned veldig raskt. Og mange av disse miljøproblemene er kumulative. Altså, hvis vi holder utslippene konstant, så vil problemet forsterkes. Vi må ned fra dagens nivå, så i mitt hode så er da dette et veldig sterkt argument for at vi må og vil få et press for å endre veldig mye av det vi gjør. Og jeg sier da at ressursknapphet og politikk kan gi utviklingen en annen retning, og jeg tror den vil gjøre det. Illustrert i denne figuren her, hvor den økonomiske veksten krasjer med ressursbegrensninger og miljøproblemer. Da er det sånn at ressursproblemer, når man slipper opp for noe, så blir man mer eller mindre tvunget av markeder eller andre effekter til å legge om og finne andre løsninger. Nød lærer naken kvinne å spinne. Men når det er miljøproblemer, så er det ikke så enkelt fordi man kan fornekte dem, det rammer noen andre, kanskje langt inn i fremtiden. Og det betyr at det trengs politikk, det trengs holdningsendringer. Så spørsmålet er, skjer det raskt nok, og hvor kraftig vil det skje? Jeg ser fem faktorer som kan gi et betydelig press for å få en mer bærekraftig politikk, og jeg skal liste dem opp her. Det første er helt enkelt at vi får rett og slett økte miljøproblemer hvis ikke vi gjør noe, og vi har også fått en bedre vitenskapelig forståelse. Så i en verden som er kollektivt rasjonell, så vil det alene være nok til å gjøre noe med problemen og få en bærekraftig utvikling. Men så enkelt er det ikke, så vi trenger noen flere drivkrefter for at dette skal skje. En viktig hjelper er urbanisering, som jeg drøfter mer utfyllende i rapporten. Når man skaper millionbyer, så er det sånn at selv små utslipp per person gir høye konsentrasjoner av utslipp og rammer mange. Og når disse byene i tillegg gradvis blir mer velstående, så vokser kravet om å gjøre noe med de problemene. Og da er det sånn at det å løse disse forurensningsproblemene faktisk også innebærer at man må utvikle løsninger som hjelper på en rekke andre spørsmål. Når Kina eller India vil løse sine storbyforurensningsproblemer, så må de utvikle elektrifisert transport. De må fjerne kull fra sin kraftproduksjon. På den måten så er de løsninger som er gode for dem, de er også viktige for verden. Så det vil trekke i samme retning, og det er også sånn ofte at når man bevisstgjøres en type problem, og blir veldig klar over det og handlekraftig der, så vil man lettere forstå et lignende problem, et beslektet problem, og være villig til å gjøre noe med det. Et tredje moment er at når vi blir rikere, så får vi for det første større evne til å gjøre noe med problemene.
Og sannsynligvis også større vilje. Jeg tenker ikke, med vilje så tenker jeg ikke primært på land som allerede velstående, men når man går fra fattigdom, hvor det nære det å få nok mat i morgen det utfordrende problemet, så gjør vekst at man får større evne og vilje til å prioritere det mer langsiktige og helsespørsmål og miljø. Og så får vi, det noen sånne læreprosesser som gjør at vi gradvis, når politikken begynner å skje, så endrer vi holdningen. Det ikke sånn at alle holdningsendringer kommer først, og så kommer politikken. Det faktisk sånn at når vi begynner å gjøre noe, og man ser at andre gjør noe, så kommer holdningen etter. Så det en type læring hvor vi ser at det behov for handling, og aksepterer det i større grad over tid. Og det siste at suksess avler suksess. Fornybar energi som jeg viste innledningsvis, i ferd med å bli en enorm suksess. Elektrifisering av transport kommer til å være en minst like stor suksess, tror jeg. Og det også sånn at vår vilje til å løse et problem større hvis vi har sett at det går. Det kan faktisk være veldig vellykket. Det en inspirasjonskilde til handling. Så disse fem faktorene, mener jeg, hoveddrivkrefter for hvorfor vi vil få et mye sterkere press på bærekraftig utvikling. Og ser vi litt tilbake nå igjen på energirevolusjonen, så viser den mulighetene, og den som jeg sa i begynnelsen, et utslag av nettopp disse drivkreftene. Det miljøhensyn som har vært en av flere faktorer bak dette, og man har utnyttet samtidig teknologimulighetene. Så hva det som har skjedd i energirevolusjonen? Jo, det første at man har bygd på den fremgangen som innenfor IKT, innenfor nye materialer, bioteknologi og så videre, altså den generelle teknologiske og vitenskapelige utviklingen ligger i bunnen. På det ligger det målrettet forskning, for eksempel å lage bedre solceller, bedre vindmøller, bedre elbiler. Og så ligger det at man ruller ut de nye løsningene, man bygger ut og får en industrialisering av produksjonen i et større marked, som gjør at kostnadene går ned. Og denne viste jeg i sted, så jeg skal ikke gå gjennom den om igjen, men skal vi forstå hva som har skjedd her, så må vi se på alle disse tre faktorene. Og så det sånn at det kommer mye mer. Det stopper ikke nå. Bloomberg har en prognose hvor de sier at de mener at solceller kommer til å være 60% billigere i 2040, vind 41%. Inntil ganske nylig så var mange pessimister når det gjaldt offshore vind. Og det var liksom noe som kom til å forbli dyrt. Men nå har det altså vist seg i april så kom det Dong med et tilbud på å bygge uten subsidier offshore vind for Tyskland. Så plutselig så ser man et gjennombrudd der også, og det vil ikke overraske meg om disse kostnadene går ned raskere enn det Bloomberg har antydet, jamfør parallellen til at optimistene var for pessimistiske, selv om man ikke kan vite det. Men en grunn til å tro at det kommer til å gå enda fortere i energisektoren noe som heter Mission Innovation. Parallelt med klimaforhandlingene i Paris så ble det inngått en avtale som nå omfatter 22 land, de største landene innenfor energiforskning. Og den avtalen sa innen 2021 så skal vi doble vår innsats for utvikling av ren energi med forskning og pilotprosjekter og så videre. Så det betyr at innsatsen her, som jo drives av en forståelse av problemene, faktisk vil øke og vil bidra til dette med raskere markedsendring. Så for å gå inn for landing, vi står altså foran en stadig raskere teknologiutvikling, og det vil føre til raskere markedsendringer. Det en utfordring for veldig mange. Det gjør at det blir vanskeligere å spå om fremtiden, også 10 år frem, 20 år frem, men det blir også enda viktigere å forstå og prøve å forutse utviklingen og følge med på teknologiutviklingen. Og derfor så tror jeg ikke bare Statnett, men mange andre over noen år nå har begynt å bruke mer ressurser på ren teknologiovervåking. Vi må forstå det som kommer, det som skjer, for ellers så risikerer vi å kaste bort milliarder. Så det en driver men, som gjelder investorer, men på tilsvarende måte på en rekke andre områder så trenger vi å forstå hva som kan skje for å gjøre de rette tingene. Og dagens vekst truer klima og miljø, og politikk kan, som vi har vist,
som jeg har vist, endre dette, gi både teknologiutviklingen og veksten en mer bærekraftig retning, eller, og energirevolusjonen et eksempel på det. Den energirevolusjonen som skjer kan gi oss en helt utslippsfri energisystem globalt over en del år. Så det mulig, den viser i hvert fall på en del sektorer det mulig å få til veldig mye. Det betyr ikke at alt løses ved teknologi, men det betyr at det kan gi oss veldig mange muligheter. Velkommen til en spennende fremtid. Takk for meg. Takk skal du ha, Jan. Og det var bare foreløpig takk for deg, for du kommer jo tilbake. Ja. Ja. Vi skal ha debatt, og vi skal ha mye rart. Men først så skal vi altså ha noen forberedte kommentarer. Og ja, forresten, det må jeg si før jeg går videre. Hashtag teknorapport kan dere bruke til twitteringen og liksom andre ytringer. Hashtag teknorapport. Men da skal vi ha tre forberedte innlegg som skal kommentere litt på de egentlig ganske optimistiske vyene som du har hatt her, Jan. Da skal vi ta den rekkefølgen du står I programmet, så da begynner vi med Marius Holm fra Zero. Vær så god, Marius. Og så har vi litt færre mikrofoner enn vi har mennesker. Det for å illustrere dette med pressede ressurser som Jan var inne på, så du får, ja, du bruker den du. Fint, det bra. Det lyd? Ja. Ja, ja som den eneste på en måte miljøaktivist-aktige typen I panelet, så det naturlig å begynne med å på en måte si vekst. Det bra eller dårlig? Altså, det har vært en sånn miljøvernerdebatt siden Erik Dammans bok I tidlig 70-tall. Jeg synes det en litt kunstig debatt, fordi jeg enig med alle miljøvernere som mener at økonomisk vekst, målt I BNP-vekst, ikke et mål. Og heller ikke en god måleenhet, altså ordet mål på norsk jo både måleenhet og også sånn type goal, target. Det heller ikke noe spesielt god måleenhet for hvordan det går med landet, men den ikke så aller verst, den gir en viss pekepinn på om den går fremover eller bakover med økonomien I et land. Men så det sånn da, at hvis vi miljøvernere får gjennomslag for alt det vi ønsker, og selv om vi har mange måter å se verden på innenfor miljøfamilien, så har vi en god del ting vi enige om, veldig mye faktisk. Vi ønsker å stoppe klimaendringene, vi ønsker å ta vare på biologisk mangfold, vi ønsker å redusere fotavtrykket på alle mulige måter, vi ønsker en sirkulær, effektiv, ikke-sløsende økonomi. Ja, så konsekvensen av alt det vekstkritikerne ønsker vekst. Fordi alle de tingene vi ønsker vil legge til rette for et bedre samfunn. Og da vil vi mennesker få mer ut av oss selv og mer ut av mindre, og da blir det vekst. Så for meg så økonomisk vekst, eller vekst generelt, det egentlig resultatet av at vi organiserer samfunnet på en god måte. Og da det sånn at selv om vi eventuelt ikke hadde hatt vekst, så ville vi fortsatt hatt miljøproblemer, og selv om vi har vekst, så kan vi løse miljøproblemer. Så til dette med teknologiutvikling, hvordan vi kan bruke dette da. Og jeg opptatt av at vi skal bruke denne innsikten som vi har fått gjennom å studere denne akselererende teknologiendringen til å løse klimaproblemet. Da jeg vokste opp så hadde vi jo ikke internett. Vi hadde hakkespettpukken, den nesten like god. Den har også svaret på alt. Men det som problemet med en sånn tro på at nå løser alt seg på grunn av teknologiutvikling, det at man glemmer hvor fort vi må løse klimaproblemet. Det glemmer vi jo. Det offisielle Norge har jo egentlig per definisjon skjøvet det. Vi sier at olje og gass skal være med oss I mange, mange ti år til, og har sånn sett bestemt seg for at vi ikke skal løse klimaproblemet. Men hvis vi tar karbonbudsjettet innover oss, hvis vi skal klare å komme godt under 2 grader, helst 1,5 grad, så har vi også bare noen få år igjen. Og 2-gradersmålet, da må vi altså være kvitt fossil energi innen 2040. Og da det sånn at det hjelper jo ikke at solenergi kjempelønnsomt I nesten overalt. Vi må bli kvitt det absolutt overalt. Og for å fremskynde da den typen skift som Jan har beskrevet, så må vi lage politikk.
Jeg synes et veldig godt eksempel som henger sammen med urbanisering, klima og teknologiutvikling, det hvordan byer kan fremskynde denne utviklingen. Jeg tror at hvis 10 byer for eksempel, altså 10 noenlunde store byer bestemte seg for å ha nullutslippssoner i sine sentrum, altså at man sier fra 2024 eller noe sånt nå, så skal disse 10 byene ha nullutslipp i all varetransport innenfor bygrensen, eller innenfor sentrumssonen. Ja, så vil det bli funnet opp elektriske lastebiler, eller de jo funnet opp allerede, men da vil de bli satt i produksjon. Og da vil de i løpet av noen år til konkurrere ut fossil lastebil til bytransport. Den typen dynamikker, at vi skaper marked, altså vi prøver å forutse hva slags løsninger som kan funke, sånn som vi har gjort med norsk elbilpolitikk. Vi prøver å forutse hva slags løsninger som kan funke, hva verden trenger, og så prøver vi å skape marked for de, sånn at vi fremskynder en utvikling som kanskje kommer av seg selv, men som sannsynligvis kommer litt for sent. Jeg mener at all miljøpolitikk, nesten all, bør ha det perspektivet med. Hvordan kan vi skape marked for en ny dings som løser miljøproblemer? Og det tror jeg, bare la være innlegget mitt i denne omgang, så skal vi komme tilbake til det i diskusjonen. Takk skal du ha. Da det neste mann ut, Rune Holmen fra Enova. Vær så god. Takk. Ja, først og fremst vil jeg takke for en veldig interessant og spennende rapport med noen fantastiske perspektiver som ja, rapporten strukturerer og summerer opp utrolig fascinerende ting her. Den jo veldig optimistisk, spesielt når det gjelder teknologiutviklingen. Og det jo noe vi alle sammen legger merke til. Men jeg også ganske optimistisk, selv om rapporten problematiserer litt det med bærekraft som megatrend, så jeg ganske optimistisk der også. Når jeg begynte i Enova i 2005, så skulle jeg prøve å overbevise industriselskapene om å begynne å energieffektivisere. Ringt rundt dem, og det første jeg fikk beskjed om var jo at de hadde ikke bruk for varmepumpe på privaten, for det var det eneste de kjente med Enova. Så fikk vi til noen prosjekter, og så ballet det her på seg. Og nå vi i en sånn situasjon at det knapt blir bygd et industrianlegg i Norge uten at de tar hensyn til energi og klima. Alt fra rakettmotorfabrikker til fôrfabrikker er opptatt av det her når de investerer. Og det er ganske stilig å se også. Jeg var i forrige måned så var jeg på Cleantech Capital Days her i Oslo. Et arrangement av Cleantech Skandinavia, som er en sånn interesseorganisasjon for Cleantech-venture-investorer. Og det var flere som tok opp en utfordring. Hva er Cleantech? Nesten alle investeringene i dag i tidligfaseselskap har et aspekt med seg som handler om Cleantech. Så det ferd med å skje veldig mye her, altså, som kult å ta med seg. Og jeg ser også at det har implikasjoner, det som vi snakker om, det som Jan tar opp i rapporten, har implikasjoner også for politikken. Jeg ser hvordan mandatet til Enova har endret seg fra å være en sånn, vi skal bare rulle ut eksisterende teknologi og klippe kilowattimer, til nå å bli mye mer fokusert på innovasjon og teknologiutvikling. Så alt i alt, veldig spennende rapport, spennende implikasjoner, og vi skal kanskje diskutere det litt videre i panelet etterpå. Takk. Takk skal du ha, Rune. Og da Anne Jorunn Aas siste kvinne ut. Takk for det. Aller først, tusen takk til deg, Jan, for at du har tatt tiden det tar å skrive en sånn rapport. Å forstå hva som skjer, det jo viktig, fordi det sier noe om hvor vi står, og mulighetene og utfordringene fremover. Paul Polman, han har spurt, hvis du ikke her for å forbedre verden, hvorfor du her da? Og jeg tenker at det et ganske godt spørsmål. Jeg veldig glad for at du har definert bærekraft som en megatrend, og jeg har lyst til å gå enda litt lenger og si at bærekraft egentlig et premiss for både den forskningen og utviklingen som vi må ha, og det næringslivet som vi trenger fremover. Så i innledningen min så tenkte jeg å snakke om kort om tre ting. Altså det mulighetsrommet,
utfordringer og litt om implikasjoner. Som Jans notat viser, så lever vi I en tid der det skjer veldig mye spennende. World Economic Forum de har sagt at 65% av de barna som starter på skolen I dag, de kommer til å ende opp I yrker som vi ikke vet hva Og det klart, I en sånn type verden, så disse en fantastisk ledestjerne. Dette FNs bærekraftsmål, og de sier noe om hvor verden skal være I 2030. Det 17 mål, 169 undermål, og ikke minst 232 indikatorer som gjør at du kan måle om du på rett vei. Og så viser det seg da at det å nå disse målene, det gir enorme muligheter. Det en gruppe ledere fra samfunn og næringsliv som har regnet på det. De har konkretisert 60 ulike forretningsmodeller innenfor 4 økonomiske systemer. Og de kommer da til at det til sammen gir muligheter for 12.000 milliarder dollar. Altså en 13-14 oljefond. Så hvorfor det sånn da? Jo, nå det de siste par årene egentlig, så har det kommet mer og mer bevis fra forskere om at bærekraft lønnsomt. Vi har studier nå fra Harvard, fra Oxford, BlackRock, verdens største investor, McKinsey Global Institute, som viser at det ikke sånn at det en motsetning mellom bærekraft og økonomisk profit. Det snarere tvert imot en korrelasjon. Det selvsagt ikke en kausalitet, Det ikke sånn at grønne investeringer av seg selv lønnsomme. Det må gjøres på en riktig måte. En utfordring. Edelman et globalt kommunikasjonsbyrå som gjennom 17 år har målt tillit på verdensbasis. Det en ganske omfattende studie. Det 33 000 respondenter I 28 land. Og som vi kanskje ser av den verden vi lever I nå, så altså tillit I dag på lavmål. Og det tillit til alle de som måtte omfattes av dette. Det tillit til myndigheter, til næringsliv, til NGO-er og ikke minst til media. Media kommer dårligst ut av alle. Myndighetene kommer også dårlig ut, dårligere enn næringslivet faktisk. Og vi ser at for første gang så den man har størst tillit til, altså like stor tillit som til akademiske og tekniske eksperter, det noen som deg selv. Det de som har størst troverdighet. Og dette en utfordring for oss alle, fordi tillit ganske fundamentalt, og særlig når man står overfor såpass store endringer som det vi gjør akkurat nå. Samtidig så tenker jeg fra mitt ståsted, altså da både som rådgiver inn mot næringslivet på bærekraft, at her skjer det veldig mye bra. Fordi det dette viser jo også at man har andre typer forventninger til næringslivet. Og det næringslivet nødt til å respondere på. Og det samme gjelder jo også myndigheter. Men jeg tenker at vi må komme tilbake til dette med tillit. Det en viktig faktor. Så implikasjoner. Hva må vi gjøre? Hva skal vi gjøre da for å få til den endringen som vi trenger? Og når jeg tenkte på det, så var det liksom først at ja, det et godt spørsmål, hadde man visst det. Fordi det begynner jo å haste, som vi har hørt. Vi nødt til å få til endring nå. Jeg har fortsatt mitt favorittsitat, Buckminster Fuller. You never change things by fighting the existing reality. To change something, build a new model that makes the existing model obsolete. Dette jo måtte den teknologioptimismen kanskje som farget av det. Men jeg synes også her I Norge med elbiler så har vi et veldig godt eksempel. Det begynner å bli slitt. Men det klart hvis vi ser på dette og sammenligner med Buddyen, og ikke noe galt med den, men den jo ikke sexy. Når vi klarer å skape et nytt produkt som bedre, så blir det tatt I bruk. Men vi trenger også hjelp fra myndigheter innledningsvis for å få opp skala og andre ting. Men det som spennende, og det gjelder ikke bare for Tesla, men det et godt eksempel, det jo at markedet også responderer på dette. Jeg har fulgt verdien på Tesla siden 2013. Da så jeg denne grafen som viste at Tesla ble verdsatt på en helt annen måte enn biler. Du så på antall som ble solgt. Og den her har jeg oppdatert med gjennom mellomrom.
og nå for ganske kort tid siden, så altså Tesla mer verdt enn Ford. Med en brøkdel av antall biler solgt, med en brøkdel av inntektene, men de har en høyere verdisettelse. Og det ser vi også, ta Airbnb, sammenlignet med Hilton, ikke sant, med sine 790 000 rom, så altså Airbnb verdsatt mer I siste kapitalinnhentning. Så dette kan vi også komme til å diskutere ut mer I forhold til hva økonomisk vekst egentlig betyr, hva sier markedene. Så avslutningsvis, jeg representerer jo her nå både forskningsverden og næringslivet, og jeg tenker at noen av de spørsmålene som har kommet opp egentlig relevante for begge, men jeg hadde lyst til å dele, jeg holdt et innlegg på et strategiseminar for et forskningsinstitutt, og der avsluttet jeg med tre spørsmål. Og de kan vi også stille til næringslivet. Men det første, altså vi, Norge trenger mer innovasjon. Vi nødt til å gjøre noe. Vi kan ikke, som du sa, Marius, vi kan ikke bare fortsette med olje I all evighet. Så hva det egentlig dere har lyst til og kan gjøre? Hva deres bidrag for å bidra til grønn konkurransekraft? Det et spørsmål jeg synes de må stille seg. Og så det dette andre her. Hvordan sikre høy kvalitet? Det opplagt, men også relevant forskning. Vi nødt til å sørge for at forskningen relevant da vi nå. Og til slutt, altså, hva kan dere gjøre for å få resultatet fortere? Vi nødt til å få inn en sense of urgency, for vi kan ikke bare sitte og vente. Vi må få resultatene nå. Og jeg håper at vi kan diskutere noen av disse videre I debatten snart. Igjen, tusen takk Jan. Veldig glad for at du har laget dette, og gleder meg til resten. Takk skal du ha. Da kan dere egentlig bare komme opp. Og så det vel sånn at nå har alle mygg unntatt Marius. Du den beskjedne typen. Det ligger en bærbar mikrofon der, gjør den ikke? Med lang ledning. Så hvis du setter deg I den nærmeste stolen, så det ingen som snubler heller I ledningen, så slipper vi HMS-utfordringer. Og hvis dere da setter dere derfra og bort, og du kan egentlig rykke en plass bort, du også, Jan, slik at du slipper å sitte så langt fra hverandre, og da skal den stolen der få lov å stå tom og representere dere. Dere skjønner symbolikken, ikke sant? Og som sagt igjen, her det lov å ta ordet, og dere må vifte. Bruk gjerne begge hender, og ser dere ikke med en gang, så det altså ikke ut fra vond vilje, men manglende sjeløyethet. Men da skal vi begynne. Jeg glemte å introdusere deg, Jan-Jorden. Du jo da leder I programstyret for EnergiX, og forskningsrådets forskningsenergiprogram, og fra Sigma. Jeg Sigla, som et rådgivningsselskap på bærekraft. Vi omsetter bærekraft til konkurransekraft, og så jeg også da leder I programstyret I EnergiX, som forskningsrådets program for energiforskning. Sånn var det. Og vi skal snakke, og hashtaggen også hashtag teknorapport, og vi skal snakke om rapporten som sådan og implikasjonene. Men så slo det meg når jeg hørte dere at vi har jo da samlet en gjeng teknologioptimister her. Det var ingen utpregede opposisjonelle røster. Protest, ja. Nei, dette en rettssal. Det bra. Det bra. Jeg egentlig litt teknologipessimist. Jo, men fint, for da kan jeg begynne med deg, Marius. Er egentlig optimismen berettiget? Altså, vi jo ikke akkurat på vei mot 2-gradersmålet, og 2016 var Donald Trumps år. Og på søndag så vil nesten halvparten av de franske velgerne stemme for en av de mest høyreradikale kandidatene som har hatt vinnersjanse I politikken siden 30-tallet. Optimismen berettiget? Altså, det jo de siste 2-3 årene, kanskje de første årene I mitt liv, at det ikke naturlig å tenke på utviklingen som nok så rettlinjet vei mot en bedre verden. Altså I den forhold til politisk og sosial utvikling. Så kan man, hvis man optimist, tenke at det nok en liten hump, at hvis man gjør en regresjon av utviklingen I ettertid, så vil man se at den fortsatt går riktig vei, og det tror jeg fortsatt. Men når jeg protesterte litt mot ideen om at vi alle teknologioptimister, så det fordi jeg har alltid vært opptatt av at vi skal være helt sikre på å unngå en klimakatastrofe. Og det betyr at jeg I mange sammenhenger, både den jobben jeg har nå, og tidligere når jeg var I Bellona, jobbet med løsninger som vi kanskje ikke trenger likevel, fordi teknologien har kommet mye lenger. Men vi er nødt til å ta høyde for
at teknologiutviklingen ikke går så bra som vi håper. Vi nødt til å være, for klimakrisen så akutt, så alvorlig, at vi må være sikre på å løse den. Det betyr for eksempel ikke sant, at vi jobbet for CO2-fangst og lagring I kraftsektoren. Det en dårlig og dyr og tungvint og lei løsning som egentlig ingen liker. Men vi mente at den var nødvendig, for vi så ikke for oss at man kunne løse dette uten. Vi ble jo kalt teknologioptimister da, fordi vi trodde det var mulig. Det har jo ingenting med optimisme, det var jo, vi visste jo at det var mulig, men vi visste også at det var dyrt og vanskelig. Men vi tørte ikke å la være, fordi vi tør ikke å være så optimist. Tilsvarende jobber vi nå med mange løsninger innenfor flere sektorer. Vi holder åpent at vi trenger CO2-fangst og lagring for å lage sement, men det kan jo hende at vi finner på en ny type materiale som ikke har CO2-utslipp, som erstatter dagens sement. Men det vet vi ikke, og vi kan ikke ta sjansen på at det dukker opp. Anne Jorunn, du var jo inne på dette her med hvordan få det til. Du sluttet jo litt med det, og så... Og så sa jo Marius også i sin kommentar at vi har jo egentlig ikke tid. Nei. Og så sier Jan på den ene siden, på den andre siden, at forskning går raskere. Merker du, altså I ditt virke innenfor forskningsrådet, merker du det, at det går raskere, eller det litt sånn ønskedrøm fortsatt? Altså veldig mye går jo raskere, fordi at man har alle disse hjelpemidlene som Jan har, samtidig så det noe med innretningen på... I hvert fall det som jeg representerer, hvor veldig mye fortsatt det samme. Og det tenker jeg et viktig spørsmål. Hvordan skal vi organisere prosjektene våre, sånn at det blir mulig å få resultater raskere? Det noen grep vi kan gjøre? Som for eksempel at veldig mange av forskningsprosjektene nå jo knyttet opp mot doktorgrader, som på 3-4 år, typisk. Kanskje man burde vurdere og se på det som litt flere løp for å kunne ha raskere prosjekter. Altså fordi det burde være mulig når du har så mange ting rundt deg. Så, og det jo en ting som jeg tenker vi må diskutere og teste ut og prøve å se hva som mulig. Men vi trenger jo resultater absolutt raskere. Ja, men hvordan får du til det du beskrev nå? Det jo ikke nok bare å slenge penger etter det da, kanskje? Det ikke nok bare å kaste penger etter det? Nei, og her jo det som jeg tenker at disse forskningsprosjektene må være relevante, at det et veldig viktig aspekt, og det det jo på en måte, I de forskningsrådsprosjektene, men hvordan vi organiserer hele forskningssektoren jo et viktig aspekt. Det var også med I evalueringen av instituttsektoren, og et ganske viktig funn der, det var jo at veldig mange av instituttene har jo egentlig ikke insentiver for innovasjon. Ikke sant? De har insentiver for innovasjon direkte I forhold til det som skjer I næringslivet på de prosjektene som de jobber for. Men de har jo ikke egentlig insentiver for egen innovasjon. Og her det jo noen systemting som man må tak I. Og så må jeg bare kommentere at I forhold til teknologioptimist eller ikke, så håper jeg, eller jeg tenker I hvert fall på meg selv som teknologirealist, altså realist generelt. Men det jo noe med at det lite å tjene på ikke være optimist. Altså, jeg tror det viktig å gå foran, inspirere, vise. For det jo veldig mye spennende som skjer, men vi må ha mye, mye mer. Og det må gå fortere. En realistisk optimist. Realistisk optimist. Rune, dere jo de store pengeslengerne I Enova. Hvordan går det? Det jo en viss optimisme ute og går, synes jeg likevel I en del av kommentaren, ja. Ikke minst I din. Ja, altså, men synes du den berettiget? Ja, men spørsmålet selvfølgelig om det går fort nok. Det kan vi jo alltid diskutere, men det går veldig fort altså. I 2015 tok vi over transport da, fra Transnova, fikk det. Så vi maritim sektor kunne være en interessant sektor å jobbe med. Støttet noen få batteriløsninger. Og så vups, bare på to år nå, så det jo helt fantastisk hva som har skjedd på den siden. Å få ned de utslippene. Så det enorme endringer I mange sektorer, altså. Så har du industri, tunge prosesser, store, mye kapital som syltende I dagens kjerneprosesser, krevende å gjøre noe med dem. Det tar litt tid der, men det skjer at alle de store industriselskapene jobber med løp for å få ned utslippene sine vesentlig, altså. Så det positivt. Jeg så en hånd, Audun, jeg kjente deg igjen, du skal få ordet, men bare ta deg inn som siste mann I panelet også, Jan. Er
Har vi tid? Altså for det var det ene punktet her som jeg følte at, at ikke så mye omtalt I hvert fall. Altså har vi tid til å realisere dette her, eller vi allerede kommet for langt bak? Altså de disruptive kreftene kommet for langt? Du, men, du spør, har vi tid I forhold til bærekraftutfordringen? Altså for det virker jo som, det jo ingen tvil om at disse teknologiene kommer, og at, og at utviklingen går I den retningen, samtidig som altså en del av de problemene vi står overfor bare blir større og større. Antallet værrekorder øker. Det ikke en måned uten en ny værrekord I negativ forstand. Har vi tid? Nei, altså vi har veldig dårlig tid I forhold til, nå jeg på det normative I rapporten, så bare beskriver jeg, og det har jeg gjort et viktig skille ut av. Men hvis jeg nå får lov å ta en annen hatt og si hva bør vi gjøre, så jeg helt klar på at vi har dårlig tid for å styre, for å få utslipp raskt nok ned og for å omstille oss, så har vi dårlig tid. Og det på en måte, halvannen grad målet veldig vanskelig. Da må vi også, som Marius sier, gjøre ting som ikke altså alt dette handler ikke om teknologi, vi må gjøre mange andre ting også, for å få raske løsninger, og så må vi tenke fremover. Men en viktig ting for å få ting til å skje fort, jo å observere de mulighetene som dukker opp. Altså den satsingen på elbiler, det handlet jo om å se at elmotoren jo helt overlegen. Det batteriet som problemet. Og når man, så man jo en teknologiutvikling komme på batterier. Og det ikke lenge siden jeg var på et møte hvor noen snakket, en nederlandsk ekspert snakket om transport, og han var naturlig nok samfunnsøkonom, og sa han var ekspert på, hvordan få ned utslipp I transportsektoren, og det var helt idiotisk ifølge han at Norge hadde satset på elbiler, for det var alt for dyrt. Men han visste ingenting om batteriutviklingen, og hva som kan komme til å skje. Så ikke sant, der ligger det jo en mulighet til et gratis klimatiltak I løpet av få år, men da må man sette seg inn I hva det som driver den utviklingen videre, hva mulighetene for stadig bedre løsninger, og når man identifiserer dem, så ser du at okay, her har vi en arena for innovasjon som vi kan gå inn og bruke. Og det samme gjelder nye materialer. Når det kommer lettere materialer, så kan vi se, ok, her kan vi lage lettere kjøretøy eller bedre isolerende materialer. Vi kan få til nye løsninger, men vi må gripe dem. Og det en viktig side av dette, for når mulighetene dukker opp raskere, så må vi følge mer med og være på hugget I forhold til å ta den innovasjonen som på en måte å utnytte det den basisteknologien som kommer. Nettopp, og da vi tilbake ved innovasjonsaspektet I ja. Din rapport. La oss holde på den. Jeg så deg, Marius, vi skal bare ta inn første spørsmål. Du må heve røst, ikke sant? Du presenterer deg først, og så heve røsten og komme med spørsmålet ditt. Og det spørsmål til deg, Jan, som vi andre kan kommentere på, det som følger. Vi må observere de endringene som skjer, helt enig. Vi må akseptere at det ikke alltid mulig å bruke fortidens innsikt til å forstå framtidens problemer, som ikke politikers en gang. Men hva det som sikrer at vi får til den utviklingen I forhold til en retning som skaper de løsningene som du har dokumentert? Ikke sant? Jeg spiller mellom det deskriptive og det normative. Følger du denne politikk? Men hva slags politikk det vi snakker om? Altså, det tydelig at det noe postbode her, det noe alternativt, for det ikke bare noe stat mot marked, liksom makro mot mikro, liksom struktur mot aktører og så videre. Du påpekker noe som jeg tror veldig viktig og veldig viktig, men det jeg fortsatt ikke klarer å få helt taket på, det liksom, hva det som sikrer at vi går mot at bærekraft blir en megatrend? Ta den her, ja. Jeg vet at bærekraft en megatrend I den betydningen at det får mye mer trykk globalt, men det betyr ikke at vi løser alle problemene, at vi får nok trykk på det. Og det, jeg tror ikke, det ikke så enkelt at man kan si på en måte det finnes en mekanisme som gjør at all politikk blir riktig. Dette en kompleks utvikling av mange faktorer, som du som statsviter og samfunnsforsker vet. Det ikke lett å si hva, hvilken knapp, det ikke en knapp å trykke på som gir den utviklingen. Jeg tror jo at altså, noe av det som man har observert jo det at noen går foran og gjør ting, inspirerer andre. Jeg skrev en rapport for 2 år siden hvor undertitlen var «Framgang starter ved at noen går fram».
Og så har en god del av mine fagkolleger sagt at det beste er å hele tiden å vente, og det er jo veldig ødeleggende. Så det handler jo om å gjøre noe med tenkningen. Og heldigvis så har jo ikke alle hørt på økonomene. Danmark satset på vindkraft, Tyskland støttet sol, og man har kombinert ulike interesser. Alt handlet ikke om bærekraft eller klima. Det var også nasjonale interesser, men summen av det var at noen fikk det i gang, og så har du en snøballeffekt. Når India nå har mye mer ambisiøse mål for sol enn de hadde for bare noen få år siden, og gikk med på klimaavtalen, så har det veldig mye med å gjøre med at solkostnadene gikk ned. Man ser at det å bygge kullkraft nå er risikabelt, og sol er kanskje den... Altså, prisen for å være miljøvennlig ble mye lavere, eller for å gå i riktig retning, og man så at faren ved å investere for mye kull. Sånn at det at noen begynner er en del av dette, og så må man tenke innovasjon, og man må ha en viss utholdenhet, lange løp. Hadde du spurt folk for 10 år siden, var det riktig å satse på vind og sol, så hadde man fortsatt mange sagt, nei, det har vært helt feil satsing. Men altså, den utholdenheten som var der, har gjort at etterpå så kan alle si, gudskjelov, så gjorde vi dette. Men man trenger de som står på. Men vi skal inte Marius bara offentlig spørsmål først. Ja. Audun spørsmålet gikk jo på hvordan kan du vite at du altså hvordan kan vi vite at vi går i riktig retning? Hva skal til? Altså tolker jeg det dit at det på en måte summen av en del kritiske faktorer som gjør at du når disse tipping pointene. Altså at det ikke bare en enkel ting, men det alle disse elementene du ramset opp nettopp. Ja, det altså jeg tror det noen sånne tipping points som viktige, men det finns ingen garanti for at menneskeheten gjør det rette. Totalt sett, altså jeg skriver i rapporten, det mye som viser at vi lærer, men vi lærer også langsomt. Og det et problem. Det ikke sikkert vi lærer raskt nok til å håndtere alle disse problemene på en god måte. Marius. Men vi går i riktig retning. Rapporten til Jan gir et veldig godt bilde av drivkreften. Ikke sant? Hva det som gjør at vi har grunn til å være optimister? Det teknologier som blir billigere og billigere. Men det kan være også interessant å se litt sånn bak... for å lage politikk, for å finne ut hvordan vi skal gjøre ting bedre fremover, så kan vi gå inn og se i de tingene som Jan beskriver, hvor lå politikken? Hva var politikken på de forskjellige stadiene i utviklingen innenfor solceller, for eksempel? Og da det sånn, det noen ytterpunkter her. Noen vil jo mene at hvis vi hadde forsket, i stedet for å bygge solceller med den teknologien vi hadde, så ville vi kanskje hatt enda bedre solceller i dag. Men ja, hvis du ser hva det som har gjort solceller billig, så det jo kombinasjonen av at man tar i bruk material, altså grunnforskningen i universitetsmiljøer fra hele verden, og det som skjer i markedet som gjør at solceller har blitt billige. Hvis man ser på kostnadskurven for sol, og når den brutt ned på hvor det prisen har falt, så det i 100 forskjellige ledd at kostnaden har falt. Og det som klu her at ja, forskning viktig. Det må vi aldri slutte med. Vi må alltid ha offentlig finansiering av grunnforskning. Men så må vi ha marked. Fordi det marked som gjør at det blir billig. Du går ikke an å forske seg frem til at ting skal bli billig. Du kan forske deg frem til høyere virkningsgrad, men aldri lavere pris. Og for det det markedet som gjør. Og derfor så det sånn virkemidler som gjør skaper etterspørsel, de endre verden. Fordi når ingeniører, entreprenører, investorer og alle disse her, når de ser mulighet for profit et stykke nedover veien, ja, så skjer det noe helt eksepsjonelt. Fordi da, ikke sant, da blir det en sånn dynamikk hvor du må være 2% bedre hvert jævla kvartal for å ikke gå kunk. Ikke sant? Tenk på hvilken drivkraft det Og på venstre siden så snakker man jo ofte om at markedet har destruktiv kraft. Ja, den eneste kraften sterk nok til å knuse den fossile forretningsmodellen, det sannsynligvis markedskrefter, men vi må liksom identifisere hvor det politikken har hjulpet markedskreftene med å knuse dette her. Jo, det forskning og markedsbygging. Vi skal ha en to spørsmål fra salen, men bare først fort, Anne Jorunn, fordi at dette her handler litt om vilkår for innovasjon, og de selvforsterkende trendene her, men kan dette, i hvilken grad kan dette styres, og i hvilken grad må man bare på en måte avvente og se hva som skjer? Altså, jeg jo veldig enig i det du sier her på slutten, at veldig mye av dette tror jeg og blir markedsstyrt. Jeg var jo en del av solindustrien og var med oppbyggingen av Scatec Solar, og så jo, ikke sant, ja, vi tjente ikke så innmari mye penger i Tyskland, men uten Tyskland så hadde det jo ikke vært noen solindustri. Altså det å ha et stabilt marked som gjorde at alle kostnadene falt, og så det jo på en måte, på forskningssiden så har det jo skjedd masse hele tiden, men vi må huske på at på sol så har det jo vært de inkrementelle tingene
hele tiden, og de kan du fortsatt identifisere langs hele verdikjeden, ikke sant? Så det helt fantastisk det som har skjedd der. Men litt tilbake til det, liksom, hva slags type politikk. Fordi som jeg viste på med denne tillitsundersøkelsen, vi har jo ikke tillit egentlig til myndighetene lenger. Altså, det en global trend, og det kanskje også noe med at politikere, kanskje det de som de kortsiktige, mens næringslivet faktisk mer langsiktig etter hvert som du får bevis for at bærekraft lønner seg. Altså som politiker så må du i mye større grad være populistisk, du blir kortsiktig, du blir konserverende, kanskje mer enn innovasjonsdyktig. Og jeg synes jo at veldig mye av det vi ser fra næringslivet nå, særlig egentlig finansaktørene, som tar dette her veldig mye på alvor, og de gjør jo ikke det egentlig for å redde verden, de gjør jo fordi at dette her fornuftig, ikke sant? Med private equity-selskap, med bankeforsikringsselskap som begynner å ta dette på alvor, og da tror jeg vi kan få endring, og så håper jeg da at myndighetene og politikerne, de kommer på banen da når de ser at dette går. Ingenting som uheldige allianser. Jan, kort replikk før vi tar en spørsmål fra salen. Ja, det var i tilslutning til det som nettopp sagt, du bare nevnte tipping points. Vi mennesker har jo, og veldig mange beslutninger har styrt av forventninger til fremtiden. Og når man ser det at for eksempel lønnsomheten ved sol stiger og kull blir kanskje ute, så blir nettopp denne frykten for å investere i noe som risikabelt, altså risikobilet snur fra at sol farlig til at kull farlig. Og da skjer det noen store endringer i systemene når næringene skjønner at her det tryggere å være i forkant enn å ligge og vente og kanskje få en politikk etterpå. Men likevel, vi litt og det, apropos liksom, Trump bremser han, så kan du si, ja, det klart at det negativt det som skjer, men næringslivet vil sannsynligvis skjønne at det kommer noe etterpå, og vi må forberede oss på en utvikling. Men vi tilbake litt til greed is good, da. Men hold på den, så kan vi ta den opp. Men to spørsmål her først. Ja, reist opp og snakk ut. Jeg synes det veldig spennende problemstilling som tas opp her i dag, og det et tema som jeg har fulgt med interesse ganske lenge. Jeg har en aktuell illustrasjon som jeg synes vi skal tenke på. I forrige uke så hadde vi et seminar oppe i Trondheim som hadde som problemstilling hvordan skal transportsektoren kunne bidra med et 40% utslippskutt til 2030, som ligger i de alminnelige avtaler Norge har forpliktet seg til. Det ble klart ganske raskt at det finnes en rekke tekniske løsninger som kan imøtekomme en slik målsetning. Samtidig så var det veldig lett å se alle de hindringene i form av at veldig mye av investeringene som gjøres i sektoren har en meget lang levetid. For eksempel en gjennomsnittlig levetid for biler vel i Norge i dag 17-18 år. Når det gjelder skip så det 30 år. Når det gjelder havner, når det gjelder terminaler og så videre, så snakker vi delvis om enda lengre tider. Innenfor jernbane så det også svært lange investeringsperspektiver. I tillegg, og det litt kjedelig å erkjenne, så synes jeg at jeg gjennom mange diskusjoner ser at det ganske mange som skrubber i utviklingen, og det gjør de delvis ut fra næringsmessige interesser, de gjør det ut fra politiske interesser, og så har vi et problem som går på at mange ikke så veldig opptatt av å ta til seg ny kunnskap og forsøke å disponere ut fra dette. Hvis dere ser helt konkret, hvor mange det som har investert i ny oljekur de siste 10 årene? Det faktisk en hel del. Takk. Vi tar et spørsmål direkte. Jeg heter Trond Johansen, jeg kommer fra Corbin Capital, som et firma. Rådgivning. Jeg har to innvendinger mot en fantastisk rapport som liksom kjempearbeid med store visjoner og så videre. Men det som man sitter igjen med jo liksom, kan du si, det andre som ikke står der. For det første rapporten,
helt og holdent amoralsk som har med den tillitsforholdet til næringsliv og til institusjoner. Den bryter ikke det hele tatt med, jeg stiller ikke spørsmålet, hvor det den viljen kommer fra til å forbedre oss og så videre, og hvorfor bryter det hele sammen et eller annet. Det kan være enda styggere å si at det en sånn omskrivning av Club of Rome Limits to Growth, som utelukker at det, og egentlig ignorerer hva konklusjonen var om liksom what 40 years later, så hadde man bare valgt business as usual projeksjonen, og så var vi alle rikere, og så var det fint. Så nå lever folk i Afrika i fattigdom lengre enn de gjorde før, ikke sant? Det ikke fremskritt. Så du kan se at når Marius Holm da liksom forsøker litt å innvende, så holdes jo han litt tilbake av sponsorene sine. Han kan jo egentlig ikke snakke fritt lenger. Så du kan si at det blir jo bare folk som meg, en som ikke har sponsorer i ryggen, som kan si det som det egentlig. Så liksom, det som spørsmålet kanskje, hvis du ser bort fra verdigrunnlaget, det jo liksom, hva gjør da Norge og norske bedrifter med alt dette? Og da den andre innvendingen mot rapporten, sier at vekst skaper innovasjon, skaper vekst, eller omvendt. Og da tror jeg det veldig viktig å se på liksom, hva vekstmodellen, hva det som egentlig skaper vekst, og hvem det som skaper vekst. Det ikke IKT som investerer mest i forskning og utvikling. Hvis du sier at bruttonasjonalproduktet, det en sånn her token cloud, liksom sånn som cloud er cloud i IKT-området, det at det enkelte er summen av hva vi alle gjør, ikke sant? Det summen av hva vi tjener som arbeidstakere, og det pluss profitten til selskapene og noe mer. Og den profitten til selskapene den som kan investeres tilbake i forskning og utvikling. Og det det største elementet av forskning og utvikling. Og det veldig lavt i Norge i forhold til Europa. Og det veldig lavt i Europa i forhold til USA. Og derfor har USA et hegemoni som det vil fortsette å prøve å opprettholde. Og inntil vi finner ut at det faktisk går an å øke hver bedrifts innsats på forskning og utvikling til for eksempel 3%, og ikke en sånn 2%-nivå som liksom behagelig, så blir disse resultatene akselerert enormt, slik som Alexandrian påpeker. Men du må se det, at det en mekanisme som blir født helt ned på. Det ikke staten, for det sånn det gammeldags Jens Stoltenberg, alle skal få politikk, gammel sosialisme. Det faktisk som Marius sa, at det bedriftene som gjør det, et profitmotiv. Og det den store avkastning, de gjør det bare av en grunn, det for å tjene penger. Så hvem det som da har investert mest, og som har det liksom, ikke sant? Det jo ikke Apple som selger alle disse mobiltelefonene, det Samsung og liksom Google Android-greiene. Men de tjener jo ikke penger, for det var en sånn der Universal G0-lisens som du bare kiver ut til 100 millioner mennesker, og så blir det jo masse mobiltelefoner og effekter av det, men hvem det som sitter igjen i pengene? Og så det den generaliseringen at BNP kanskje ikke måler alt, men da kan du, så tror det, du kan ta det som verdien av BNP som ikke måles, og så tar jeg det som kan måles, for det cash. Og hvis du ikke har fått med det, så står verden stille. Og Norges fremtid nemlig akkurat det. Ta den der, øke innsatsen og sørge for at. Og da kan du se på skattesystemet. Hvem får avdragsheten? Ja. Det stopper. Jeg har forstått at ideologien var døde, så kom du til et innlegg der. Men da skal jeg gjøre det vanskelig for dere. Fordi dere får ikke lov å svare direkte på dette, for det vil ta for lang tid. Og her fikk vi mange aspektene. Men dere skal få en sluttappell.
hvor dere kan ta opp det dere hvis dere ønsker det som nettopp ble sagt. Men dere skal få sluttappell, for tiden renner ut for oss, og jeg begynner igjen med deg, Marius. Vær så god. Ja, jeg vil begynne med en litt sånn malurt I begre. Det det at jo bedre teknologi vi får, for eksempel med elbiler, jo billigere blir olje. Ikke sant? Fordi når alle biler elektriske, så faller etter oljeetterspørselen med 25%, og da faller oljeprisen til $15, og da blir det kjempedigg å bruke olje til alt mulig annet. Og det betyr at vi må ha masse politikk for å skvise ut fossil energi, selv om teknologien blir bedre. Så vi kommer aldri dit at det går helt av seg selv. Og da, det bringer meg til det poenget, da, at vi nødt til å komme dit, at vi skaper teknologi som helt uovervinnelig. Vi må skape løsninger som best på, som alle vil foretrekke. Og det fullstendig mulig. Det veldig lett å se for seg hvilke teknologier som kan være bedre på alle mulige måter enn fossil energi. Og vi vet hvordan vi får det til. Det forskning fortsatt. Men ikke bare det, for det skaper bare grunnlaget. Det marked. Og det så lett, ikke sant? Vi trenger ikke å Og vi trenger ikke å eie verden for å endre den, ikke sant? Vi trenger bare å endre et liten del av markedet. Snøballeffekten. Altså hvis 10 byer sørger for å skape markedet for elektriske lastebiler, ja, så kommer Scania til å begynne å lage elektriske lastebiler, og så kommer 10 år senere kommer det ikke til å finnes en diesellastebil I en eneste by I hele verden. Ann-Jorunn, fra kunnskap til cash, Marius. Ja. Du enig I det? Nei, jeg veldig enig I det, ja. Så Tina har jo kjøpt sin første Nikola Handy, så den håper vi ruller snart ut om noen år, kanskje. Det vel et par ting. Altså, det ene at jeg tenker det helt fint at selskaper tjener penger. Altså, det å bruke bærekraft og gjøre om det til konkurransekraft, det tror jeg blir viktigere og viktigere for mange selskaper. Og de skal tjene penger, og de skal betale skatt, og vi skal prøve å leve I et velferdssamfunn. Men jeg tror det viktig å huske på at det velferdssamfunnet, det aner vi ikke hvordan det ser ut. Det kommer til å se helt annerledes ut. Jeg vet ikke om man måler fremtidig vekst I BNP eller andre ting. Vi kommer til å få delingsøkonomi. Vi må ha bedre bruk av ressurser. Kanskje vi ikke kjøper olabuksene våre lenger. Altså, vi leaser dem, vi får selskaper. Det finnes allerede, så det ikke tull. Det godt mulig å gjøre det. Det veldig smart før jul. Så kan man bare gå inn og ta et nytt par når man har lagt på seg. Så verden kommer til å se annerledes ut. Jeg tror dette jo på en måte bare noen av de eksemplene som vi allerede ser. Og så det jo veldig, veldig mange ting som vi ikke ser. Men det gir jo mange muligheter for at vi skal lykkes I den fremtiden vi Og da må vi stå sammen, alle sammen. Vi trenger bedriftene. Det de som folk flest har mest tillit til nå, mer enn myndigheter og andre. Så det fantastisk at de går foran, og det trenger vi at de gjør. Vi trenger NGO-ene som pusher og maser. Vi trenger også at media får tilbake litt tillit og gjør seg fortjent til det, og ikke minst at myndigheter også gjør det som kreves. Fordi en veldig viktig aspekt her, det denne risikoforståelsen. Altså, hva risikoen til ulike ting? Så det må skje. Rune, I Enova så har jo dere sett at det å effektivisere løsningene, det gir både kommersielle oppsider og mer bærekraft. Det har dere jobbet etter I mange år, har dere ikke det? Jo da, og nå skal vi jobbe mer med innovasjon, og da spennende det her. Hvor mye skal vi styre det her? Jeg mistenker at på forskningssiden så kanskje det handler om å få opp volumet og farta igjennom og la mange feile og være litt sånn åpen til det som skjer. Men så det å skape et marked. Vi kan ikke skape alle markedene. Der må vi kanskje ta noen valg. Og det en spennende diskusjon som vi har mange ganger I virkemiddelapparatet. Hvor mye skal vi styre det her? Og jeg veldig sansen for det du sier om å få på plass noen demonstrasjons... Du snakker om 10 største byene, få demonstrert noe for å komme I gang, og så ta markedet etterpå. For vi vet ikke hvordan det der skal bli til slutt. Og det noe jeg skal ta med meg videre og tenke en del på. Skal vi bruke konkurranser? Vi har begynt så smått å gjøre det nå for å skape de tidlige markedene på enkelte dedikerte områder. Og da må vi tillate oss at det her kommer til å gå gærlig. En del ganger. Vi kommer til å gjøre dumme ting og bruke offentlige penger på dumme ting, men det kanskje bedre at vi gjør det enn at næringslivet gjør det.
spennende. Jan, et kinesisk ordtak sier at når du har lagt en idé på bordet foran alle andre, så det ikke lenger din idé, da det fellesskapets idé. Så nå har du lagt frem en rapport, og nå har vi eivet den alle sammen. Ja, det veldig hyggelig, det håper jeg. Jeg har jo skrevet, jeg satt meg ned, litt inspirert av ulike analysemiljøer som ikke tok innover seg endringene. Tenkte, her det noen som må ristes litt, og ville lage en deskriptiv rapport. Ikke prøve å mene minst mulig, og så det selvsagt ikke så lett å være helt, hva nøytral? Det vanskelig, men målet mitt var det. Og så klødde jeg jo selvsagt i fingrene etter å mene noe, men jeg prøvde å holde det. Jeg tror det lurt å ha de to diskusjonene hver for seg. Hvordan kart og terrenget? Hva drivkreftene? Hvordan de store trendene her? Og så diskutere etterpå, hva skal vi gjøre? Og den gleder jeg meg til. Og jeg tror at hvis dere da tar den hatten, hva skal man gjøre, så det en viktig implikasjon. Det at der endringer skjer på ikke bare raskere, men på mange plan, på mange områder. Vi har allerede sett det, hvordan IT, altså Facebook og andre ting påvirker hvordan vi kommuniserer, hvordan vi lever. Og dette skjer raskere og raskere, og det skaper mange effekter som vanskelig å overskue. Vi trenger en ganske bred debatt om sosial trygghet, og tillit, som Anne Jorunn snakker om, hvordan skal vi sikre at alle har en rimelig jobb eller et rimelig utkomme hvis produktivitetsendring eller næringslivet ender seg veldig raskt. Og hvordan skal vi tilpasse oss at teknologi og andre ting endrer seg veldig fort? Fordi det større fare for å gjøre feilinvesteringer. Og det betyr at vi trenger gode diskusjoner, og da tror jeg også at det med demoer, det at man prøver ut ting og har den åpenheten for at altså, med for eksempel smarte byer, så får man se hvordan ting samspiller, for både det sosiale og det teknologiske og det miljømessige skal samspille, og det det vanskelig å overskue uten å prøve og feile av og til. Så jeg tror man trenger det, men vi trenger også en bred diskusjon om hvordan henger alle disse tingene sammen. Hva gjør robotiseringen med oss? Hva gjør andre ting med de endringene? Og hvordan gjør vi kloke investeringer i en verden som stadig endrer seg? Marius, Anne Jorunn, Rune, Jan, tusen hjertelig takk skal dere ha. Deskriptivt så nå frokostmøtet over. Normativt vil jeg si ha en riktig god helg. Takk for oppmøtet og godt klimafottrykk.